Velkommen til en reise langs skjæra, fra Skjærsjøen til Trevatn, en strekning på ca. 15 kilometer. Det spesielt en person som har bidratt til å kartlegge området rundt skjæra, Sigmund Kildal. Han har skrevet en rekke artikler om Veståsen og området rundt skjæra. Topografi, seterdrift, historier og sang. Har han beskrevet med stor innsikt og innlevelse. En stor takk til Sigmund. Skjærsjøen ligger 542 meter over havet og på grensa mellom Gjøvik, Søndre Land og Vestre Toten. Skjærsjøen får i hovedsak tilsig av vann fra Øykjernbekken. Rundt Skjærsjøen er det tre hytter. Det mest kjente er vel Trollheim. Den første hytta ble bygd i 1901, mens den hytta som er der i dag ble bygd i 1946. Rognlihaugen, eller Sukkestadsætra, ligger høyt og fritt med vakker utsikt, og har vel vært den største sætra på denne sida til åsen. Det var Sukkestad, amtmann og sorenskrivergård, Sommerfeltenes gård, som sætre på Rognlihaugen. Amtmann Christian Sommerfelt holdt sin beskyttende hånd over nybyggerne. Han var en vidsynt og fremsynt mann. Det ble sagt om han at han var 100 år forut for sin tid. Han mente at når friske, unge og arbeidsvillige folk med sterke og harde næver ville ta fatt på å dyrke jord i almenningen, ja, da skulle de få lov til det. Han bidro derfor til at bl.a. brukene i Stjerdalen ble ryddet. Det var imidlertid store protester fra gårdene på Østre Toten som eide setrene. Elva danner det meste av traseen, grensen mellom Søndre Land og Vestre Toten. Elvas utløp er i sør-vestre enda av Skjærsjøen. Her ser vel elva mer ut som en liten bekk, men på sin ferd til Trevatn får elva tilførsel fra mange bekker. De største er vel Hølbekken, Svartbekken og Vabekken. I dalføret var det fram til midt på 1800-tallet utstrakt setervirksomhet. Det var spesielt storgarder på Østre Toten som drev setedrift her. Men også på vestsida av elva var det aktivitet. Gårder som Solia, Fuglerud og Amstrud er gamle gårder fra 1500-tallet, og til disse hørte det til en rekke husmannsplasser. Her kom folk fra Land, Vardal og Toten i berøring med hverandre og ble kjente. Blant de unge ble det knyttet faste bånd, som senere førte til ekteskap og blanding av slektene langt utover bygdegrensene. De to første fløytene etter Skjærsjøen blir kalt for Skjærsjøfløytene. I 1819 er det omtalt at Fuglerud hadde ei oppgangssag og ei mølle i sagdammen. Ei vassrenne førte vannet til et storvassehjul som drev både saga og ei lita mølle. I tillegg til Fuglerud var det flere som brukte både
Saga og Mølla, blant annet rolige seter og gårder i Skjerdalen. Sagbladet, som er avbildet på illustrasjon, ble faktisk brukt i saga. Fra Sagdammen er det stort sett steinelv helt ned til Skjerdalsfløyta. I Korperudalen var det flere setrer. Den ene ligger omtrent der nåværende Almenningshytte ligger. Sandaker på Østre Toten setret her til midt på 1800-tallet. Andre gårder som setret i Korperud var Fjell, Li, Markestad, Blikset, Båshus, Dæren og Nøkleberg. Nord-Skjerdalen brukte lenge jorda til potetland etter at setredriften var nedlagt. Ovenfor Skjerdalen ligger den vakre Lunnasætra, høyt og fritt med utsikt til Nordfjell og Ådalsfjella. Her var setrer til storgårdene Lunna og Sokstad. Petter Buer forteller at hans far, Even Skjellerud, var den siste som høstet Lunnasætervollen. Den var da inngjerda, og av seterhusene sto kun en låve igjen, som de oppbevarte høy i. På Skaraføre om våren pleide de å dra høyet på skikjelke over til Skjellerud. Den gamle kremmervegen mellom Reinsvoll og Skjerdalen gikk over Lunnasætra. I Korperbekken samles flere små bekker, blant annet en bekk fra Lunnasætertjernet, før den renner ut i Skjerra. Sommervegen starter i grensa mellom Midt-Skjerdalen og Nord-Skjerdalen. Herfra går vegen nordvestover til den kommer til Skjerra. Her var det tidligere en bro over elva, men i dag står kun brokaren igjen. Heretter går vegen vestover. Stort sett i samme trasé som natterstien fra Korperudalen til Presterud. Vegen krysser Vinstra-linja før den kommer til Øvre Svartbekkhytta. Heretter går vegen til Fuglerudsveen og Fuglerud. Vintervegen starter i Søndre Skjerdalen og går sør-vestover til grensa mot Storsveen. Herfra går vegen nordvestover til den kommer ned til Fløytmyrene. Videre går veien nordover og krysser elva rett før Slåtten. Veien ble benyttet vinterstid, og da var elva frosset igjen. Veien går deretter rett vestover og krysser Vinstra-linja og Svartbekken før den kommer til Nedre Svartbekkhytta. Videre vestover sammenfaller veien med Sommervegen før den ender i Fuglerudsveen og til slutt Fuglerud. Slåtten ligger mellom Sommervegen og Vintervegen. Som navnet tilsier, ble det i tidligere tid høstet gras og stor her og sørover mot Skjerdalsfløyta. Dessuten så var det en populær badeplass for unge fra Skjerdalen. Nå er mye vokst igjen, og det ville nok være en oppryddingsjobb før slåtten igjen kunne gjenoppstå som en badeperle.
På myra nord for Stjerdalsfløyta er det godt voksested for storr og gras. Og i gamle tider ble denne høstet av oppsitterne i Stjerdalsgrenda. Det kunne ofte være litt skummelt å slå storra. Myra er ofte hengemyr med bunnløse gjørmhull som er vanskelig å se. Ole Storsveen var en dag nede for å slå storr til senga si. Storra var visstnok mye bedre å ligge på enn halm, som var mest brukt på den tida. Som han gikk der og slo, ga plutselig myra etter, og han sank, han sank. Men så fikk han slengt ljåen tvers over hølet, og der ble redningen, så han kom seg på sikker grunn og hjem med en ny storr til senga si. Svarttørn har vært en populær fiskeplass. Sett fra lufta er Svarttørn ganske så svart. Sannsynligvis der er navnet. Det er mange støvsprøt som har vært satt ut i elveoset her. Kaffen putrer på bålet, mens det beholdt et overvåkent blikk med duppen. På Fuglerud har det vært bosetting siden 1500-tallet. Fuglerud har vært pensjonat med øl- og vinrettigheter. Det var tidligere populært å gå på ski fra Raufoss til Fuglerud. Det ble også arrangert fellesturer fra Gjøvik med buss og tog til Raufoss og ski derfra til Fuglerud. Åsløpet på ski, som ble arrangert i mars hvert år fra midten av 30-tallet og til krigsutbruddet i 1940, var det mellom 200 og 250 deltakere. Løpet gikk fra Hov med matstasjon på Fuglerud og Søbergsetra, videre til Skomsjøen og Raufoss. I Vestoppland, Gjøvik Blad og Samhold den 25. mars 1935 står det at det var mange tilskuere til løpet. På Fuglerud møtte mange publikummere opp for å få med seg mellomtider. Tilskuerantallet på Søbergsetra var 1000, også på Skomsjøen var det mange tilskuere. På Raufoss var det mellom 500 og 600 som tok imot løperne. Maurits Lundby fra Raufoss vant det første løpet i 1935 på 2 timer og 28 minutter. Jens Johansen begynte å rydde Nordre Stjerdal rundt 1750. Fra 1767 fikk Ole Olsen bevilgning om å rydde Nordre Stjerdal, til store protester fra eierne av Lundasetra. Garden ble etter hvert delt i to garder på samme gårdstun, Engerod og Sinnerud. Søndre Stjerdal ble ryddet rundt 1750. Garden ble snart en storgard med mange husmannsplasser. Storsveen, Skjerven, Bjørlin, Ringlin og Snekkerhaugen. Garden ble rundt 1930 kjøpt av Hans og Jens Mosæter. Senere ble garden delt, Hans i Midtre Stjerdal og Jens i Søndre Stjerdal.
I smalfløyta, eller soljefløyta som den nå heter, var det tømmerfløyting på 1920- og 30-tallet. Antar at oppdammingen av fløyta skjedde omtrent der som nåværende bru går over elva. Det er bilveg fra Trevannsvegen på grensa mellom Vestre Toten og Søndre Land med Solvoll idrettsplass og til Larsefløyta. Over elva er det her bru, og veien fortsetter opp til Solja. I tidligere tider ble stedet benyttet som rasteplass for fiskere og hvilested for skogsfolk som jobbet i nærheten. Solja, eller Soljen som det vel egentlig heter, ble i 1618 beskattet som en ødegard. Oppsitter var en mann med navn Nils. I matriklen for Solja av 1669 er det opplyst at Jørgen Philipsen hadde kjøpt garden av kongen. Det var sommerbeit i hjemskogen. Fiske i Furusetelva, altså skjæra, er nevnt som en herlighet til gården. Solja er et viktig krigsminne av flere grunner. Gården med turisthotellet ble brukt som tilfluktssted for jødiske flyktninger, men er mest kjent for tilknytningen til Osvald-gruppa ledet av Asbjørn Sunde. Osvald-gruppa etablerte hovedkvarter på Solja 1. mai 1944. Tyskerne gjennomførte en aksjon mot Solja 30. mai samme år. Dårlig vakthold medførte at gruppa ble tatt på senga, men de klarte å skyte seg fri. Mirakuløst ble ingen av gruppas medlemmer drept, og alle kom seg i sikkerhet fra Solja. To tyskere ble imidlertid drept og begravet på Solja. I programmet Brennpunkt på NRK ble det i 2010 sendt en dokumentar om slaget på Solja. Titlen for programmet var «Sabotører i mørket». Solja har vært pensjonat med vin- og ølservering. Stedet ble også benyttet som treningsleir for skikretsen. I Oppland Arbeiderblad 9. november 1950 står det at det ble arrangert en 8-ukers treningsleir kombinert med ved- og tømmerhogst i omliggende skog. Det ble også arrangert en rekke fester på stedet. I Oppland Arbeiderblad 8. november 1956 annonserer Søndre Land Skilag at de arrangerer fest på Solja pensjonat 10. november kl. 20.30 med servering av lapskaus, øl, kaffe, kaker og pris per person kroner 12. Solja-kollektivet ble etablert i 1970 med støtte fra Statens klinikk for narkomane. Ved Furuset-dammen hadde gården Furuset sagbruk og mølle. Furuset er den eldste gården i Søndre Veståsen. Det antas at det har vært bosetting her allerede på 1200-tallet. Den opprinnelige gården lå overfor nåværende gård. Hele Solvoll er gårder og villaer som stort sett er skilt ut fra opprinnelige Furuset. Tømmerfløyting, eller brøtning, var lenge årvis i elva. Den siste brøtningen gikk 2. mai 1947.
Hans Eistuen skriver i en artikkel i Menighetsbladet for Søndre Land. For oss unge var bruset av brøtningen noe morsomt og voldsomt. Skogsromantikk på sitt beste. For tømmerfløterne var vi å slite noe helt annet enn romantikk. Svettevåte skjorter, vonde rygger og verkede armer og hender. Mosetekara var faste brøtningskarer her. To av dem, Hans og Jens, bodde i Stjerdalsgrenda. Og jeg synes ennå jeg hører Hans dirigere hjelpemannskapet sitt når de ville sette seg tømmerhaug i fossen nedfor varslefløyta. Stemmen hans var klar og høg, og overdøvde både fossebrus og dundrende tømmerstokker. Også Aksel Sveum skriver om tømmerfløyting i Skjerra i sin artikkel Skjerra elv i Veståsingen nummer 8. Han skriver, ved Furuset-dammen var det en damhytte på 12 kvadratmeter som ble benyttet av tømmerfløyterne. Han skriver at når Furuset-dammen var demmet opp, før fløytinga startet, sto den breddfull helt opp til Larsfjordfløyta. Fra parken på Trevatn og opp til Furuset-dammen er det ryddet en natursti. Noen plasser litt gjengrodd, men det går greit å komme seg fram. Langs med stien har Roald Høgberge satt opp informasjonsplakater om tidligere tider langs elva. Ved Solidammen er det fra skogteigen Gullskogen fra det at det var bygd tre hyttetomter, Gullberg, Karistua og Kjølabu. Ved Vabæken sier Skjerra takk for følget til Vestre Toten. Heretter er det Søndre Land på begge sider helt ned til Trevatna. Nedenfor Varslefossen har det vært oppgangssag og mølle. Saga er tegnet inn på kart fra 1801. Varslesaga ble benyttet av flere galer i området. Da tømmerfløytinga startet opp på slutten av 1800-tallet, måtte saga og mølla vike plassen. Tømmeret ble fløytet fra Solifløyta og Furuset-dammen. Tømmeret hadde visstnok lett for å sette seg fast her i Varslefossen. Broen som har vært her over Skjerra kan muligens dateres tilbake til 1200-tallet. På denne tida var Norge, målt etter areal, det største landet i Europa. Håkon Håkonsson, Magnus Lagabøte og Erik Magnusson var konger på denne tida. Magnus Lagabøte fikk innført den første landloven i Norge. Loven omhandlet bl.a. veibygging og fremkommelighet her for folk og fe mellom gårder og distrikter. På gårdene Varslien, Eid, Røste og Furuset var det bosetning på denne tida. Den vakre Skjerra bru sto ferdig i 1918,
og var med på å skape den første faste veiforbindelsen til Trevatn. Brua ble bygd av bygdas egne folk, og smijernsrekkverket på brua er laget på varselin.